Velkommen. Vi skal nå se på eksponensialregresjon. Vi husker kanskje at regresjon er en måte å finne en funksjon og tilpasse en linje etter data, etter punkter. Så vi bruker datamaskinen til å finne den beste linja ut fra de punktene vi har. I dette eksempelet så skal vi se på hvordan en solsikke vokser etter hvert som tiden går. Og høydeutviklingen av denne solsikken, den følger ikke en rett linje. Den følger en eksponensial funksjon. Og kan vi ta og repetere det litt. En eksponensial funksjon består av et tall ganget et annet tall opphøyd i x-et. Og i en variant av dette så vi i prosentkapitlet, hvor vi da tok en eller annen startverdi, ganget med en vekstfaktor, og så hvordan dette utviklet seg over flere perioder. Dette er en typisk eksponensial funksjon. Den er veldig gunstig å bruke på renters renteberegninger, men kan også brukes på andre ting, sånn som for eksempel hvordan en solsikke utvikler seg da, over tid. La oss plotte de punktene i tabellen inn i et koordinatsystem, og da velger jeg da x bortover, og x i dette tilfellet si antall uker. Og da ser vi at vi har 8 uker, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8 uker bortover. Så må vi passe på at vi velger litt fornuftig skala langs y-aksen her, for her skal vi ha høyden på solsikka i centimeter. Der ser vi at den største verdien er 140 centimeter. Så hvis vi da velger 25 centimeter per rute her, slik at vi har 50 centimeter her, 100 centimeter her, 125, og ja, da blir det 150 helt her oppe da, så vi havner litt over. Det skal gå bra. Det vi gjør nå for å plotte disse punktene er å se på hver kolonne. Hver kolonne vil da danne et tallpar, et koordinat, en x-verdi og en y-verdi. Og da ser vi at etter en uke da er høyden 16 cm. Så da går vi opp bort til en uke på x-aksen. Så går vi opp til 16 cm på y-aksen. Da har vi 50 der, da har vi 25 der, og da har vi 16 cm være ja, cirka der. Ikke så veldig nøye, vi har tallet. Etter to uker, da har vi 20 cm. Ja, da havner vi omtrent der. Etter tre uker så har vi 27 cm, da skal vi litt grann over streken her. Fire uker, 40 cm, da begynner vi å nærme oss streken for 50 cm. Fem, da er vi over 56 cm, fem uker. Etter seks uker, da har vi 68 cm. Det er 75 cm, her har vi da omtrent her, 68 cm. Syv uker, da har den vokst opp til 107 cm. Der, og etter åtte uker så er den 140. Skal vi se, da har vi 150 der, så ja, omtrent her. Og da ser vi at denne her er ikke en rett linje. Den øker på etter hvert, så den har en sånn litt sånn karakteristisk eksponensial form da, denne funksjonen der. Hvordan ser så
funksjonen til den grafen der ut. Hvordan kan vi finne ut den? For å få til det så trenger vi å bruke et program eller en kalkulator. På en rett linje så kan vi jo finne ut stigningstallet og komme fram til funksjonen ganske greit, men det er ikke så lett på slike typer funksjoner. Så det vi skal få et program til å gjøre nå er å finne ut hva slags eksponensialfunksjon er det som vi passer best til de punktene vi har plottet inn. Og i det eksempelet her så skal jeg bruke GeoGebra. Og det har en funksjon der hvor man kan gjøre kurvetilpassing. Da taster jeg inn tabellen her. X uker 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8 uker. Så tar jeg høyden i centimeter i neste kolonne. Det var 16. 20 centimeter. 27. 40. 56. 68. 107. Og til slutt 140 centimeter. Så da taster jeg bare inn den tabellen jeg viste tidligere. Vi merker av tallene våre, både X og Y-verdiene. Høyreklikker. Og velger å lage en liste med punkter fra menyen. Liste med punkt. Da kan vi ta vekk regnearket, og da ser vi at vi får de samme punktene som vi tegna inn manuelt i stad, og se at vi traff ganske greit med formen her i hvert fall. Og vi har også laget en liste med koordinater. Det er denne listen programmet beregner funksjonen utifra. Og det vi trenger å gjøre da, er å gå ned inn i inntastningsfeltet, og så skriver vi inn kommandoen reg exp, og da vil den foreslå resten av kommandoen, og den trenger litt grann informasjon om hva slags punkter den skal prøve å finne den eksponensialfunksjonen ut fra, og da skriver vi navnet på vår liste, og det er liste 1. Hvis vi da trykker linjeskift, så ser vi at den tegner en funksjon som er den går ikke rett gjennom alle punktene, men dette er den funksjonen, den eksponensialfunksjonen, som passer best til de punktene som vi har satt inn her, ut fra tabellen. Og i tillegg så kommer den med funksjonsuttrykket til denne linja. Så her ser vi at funksjonsuttrykket er 11 ganger 1,37 opphøyd i x. Det er funksjonsuttrykket til den kurven her sånn. Og det er da den beste linjen, beste eksponensialfunksjonen, som er tilpasset disse punktene.